Jeg er sterkt imot det totalitære tankesettet. Fullstendig uavhengig av om det har sin base i det venstreorienterte, det høyreorienterte eller det religiøst orienterte. Det totalitære tankesettet er ikke fornuftsbasert, men følelsesbasert. Er ikke beroende på logisk resonemang, men på tro og overtro. Det totalitære tankesettet er fordommende og selvoppfyllende, og er en ustoppelig kilde til polariserende hat. Det totalitære tankesettet avler hat og fornedrelse og korrumperer mennesker.